Er dette ytringsfrihet? Ja, vi er Er det harmoni? Vi har ingen mening. Vi er medier. Det skaper bare mer hat. Rettsekk. Det skaper bare hat. Rettsekk. Hvis vi skal ha harmoni, så må vi slutte med dette. Dette er ikke ytringsfrihet. Å stå utenfor huset deres og brenne ned huset deres er ikke ytringsfrihet. Må forstå det. Vi er medier. Forsøk nå. Her blir jeg. Her blir det. Det her må miste førerkort. Her blir det. Rolig. De kjøper å kjøre på Lars her. Her er det action. Det her må miste førerkortet for. Stopp. Hold an. Her er det skikkelig. Her er mordforsøk. Der er mordforsøk! Hva faen? Stopp her. Stopp. Hva faen i helvete? Hvor er det folk? Så. Hvem er du? Hvem er du? Ja, du er ikke noe politi, du har ikke noe fullmakt. Dere er her for å hjelpe meg. Dere må sende folk. Det er registreringsnummer og hele greia med ansikt på personen live. Jeg så hele at den svingte inn. Men det er en tolkning der som kommer til å ta. Hva går det? Folk er så få ut i det folk er i sikkerhet. Ja, går det bra med alle barn? Hæ? Er det godt? Er det noen som er syke?